greier og rakke. Klokken den ble ganske nøyaktig 12 lokal tid. Husk at dere stiller klokken en time til. Nå er det viktig at dere forblir sittende med setebeltet godt fastspent. Kapteinen har valgt å slukke for setebeltskiltet. Og pass på at dere ikke sperrer midtgangene våre med håndbagasje. Mens dere nå likevel sitter ned i stolen, ta en ekstra kikk på gulvet, også i setet rundt dere og i stolene. Her finner vi hver eneste dag lommebøker, pass, mobiler. Pass på at dere får med dere alt av eiendeler. Vi som har jobbet ombord her i dag, synes det har vært riktig så trivelig å få lov til å starte ferien sammen med dere. Håper dere har hatt en behagelig flytur, og så håper jeg at dere får et deilig opphold her nede med masse god mat og drikke og bading og alt annet som hører. Vi skal komme og hente dere når det er på tide å reise hjem igjen. Inntil da, ha en fortsatt fin dag, riktig god ferie på hjemme. Cabin crew, these are doors